Jeg vet ikke hvordan du erst. Men da jeg bygge, altså, så sier jeg ikke bare år. Jeg tåser vi min himmelska feir. Det som jeg sier, det høyrer han. Og da jeg bygge, han tåser vi med, ta bøye etter tog at han tåser vi med. At han sier okkur vi med. Så det er ikke ritual. Det er ikke noe som jeg bare skal utføre. Nå har vi utført mine daglige bøn. Nei. Nå har vi tåset vi godt. Og i morgen så setter jeg pleier som regel for at standa eller genga og ta i byen. Men morgen setter jeg meg til sånn og morgen setter jeg meg stålen at tåsa og prata vi god. Så börjar man att tacka. Tack för uibøna. Arbeid. Allt du giver meg. Møvlagene tog jeg til et år. Takk for at du gass meg en son. Da jeg var ungur 30 år. Takk, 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 takk. Takk for at jeg fikk Nødja testamentet prent i 2011 og kunne bøyde det ut til hvert hus i Førjun. Nevnte akkurat det. Hvert hus i Førjun. Takk for at enda ble alt bøyblen prent i 2016. Og hun nå båren ut til heltene av mine landsmannen. Jeg nevnte mine landsmenn. Det god sier vi meg i 1995 og når jeg er fasta. Han sier vi meg for ut hygg. Og så sier han, hvert hus som du sørst, gjør vi det her. Og jeg hukte i våre strender. Hvert hus. Og jeg hukte ja, men så må jeg fære benke på hoder, så det. Det ble vi ikke til det. Men god, du gjør meg hvert hus, ikke bare som jeg sa, men altså, du vet. Det akkurat som det god tog seg vi Abraham. Du vet, fære ut, du vet, fære nian her, og alt det landet som du sørst gjør vi det her, og du vet, iver her, og her, og her, og her. Og risa størst land. Og alt er utkjøpes. Amerikanske baptistene betaler alt. Har en signatar for det. Og tar med bygge så fire kvann morgen. Her er en liste av navnen som er folk som er kommet i samband med Jøgn Arne, som har signet meg tog. Men det er mest ikke til at jeg er litt blod baptist. Og så var det for brenderen så. Kvoi? Du tar lære falskt om alt mulig. Da er blinder og om et størst øke av Guds år. Men her som der er suttjande, her er det suttjande som ingen annar. Så tar jo en av oss som plasse. Leireier her. Leireier her. Særst du tar god åpner til en ei og fire omkron, så måst du ikke, du kanst ikke. Jeg har nok det å bakka, det gjør det øyne før, men det gjør det ikke atter. Hverst vi døpen noen, altså vi vujjande døpen noen, eller vi vujjande åndsdøpen noen, eller nøygaven noen, eller King James Biblene, even må en flensa ja fletta støkta kropp, aldrin. Først skal du få et fast gresjande nossaspark og være hiva ut, og bli en omgande vysa til at uten løyve. Først skal det hente en neka anna. Nå. Tog jeg at Satan så snilter, han fører omkring mjukan, du vet, som så kommer inn og rauser der øyelt. Jeg har lyst etter, og jeg ble så rørt, altså tar henne trilla, og jeg var frafall når det kom en atter, og Herren har brukt dem til mektigende, og så kommer han inn, og så kommer han vidjade, og så knapper han, så stinker han etter. Jeg tar i
så takk jeg gode, takk jeg for det som han givet meg, selv om det koster meg alt. Og selv om det ikke har vært, eller hertil har vært størlige møttidje, så det at det allikevel, jeg kan ikke gjøre via folk er blindt og bort. Jeg kan ikke hjelpe dem ut høy, annet enn til at si dem, og det har vi sagt dem nå i 12 år. Sannlagen om visse ting, skriva og sagt, og skriva og sagt. 640 video, og grøynar og ditten og datten. Ja. Og til satt som jeg har sagt, så det her at jeg tar ikke god. Og at vi nå enda kunne, hvor bøkene kommer fram, og hun finner form, hun her, og at man nå kan, og i henne form, bruke henne nå i 4 år, bruk og lese, og færre jøkken, for at av oss ting har man fri, for hatt rett, hatt så godt som det kan bli, men hatt her også her, dette kan gjøres bedre, hvert her kan gjøres bedre, hatt det vært godt, hatt det vært ikke godt, hatt det vært så løsner at det blir edla. Du har et metall til her, det finnes form, men du kan edla det mer, edla det. King James Guds edla år av enskum. Edla skjeiferer, og et annet ord skurga, at gjerast skurst, sk, sånn ui til. Nei, fyrre ui. Ja. Jeg vil ha skuirur, jeg vil ha skurst, til jeg vil ha rønt. Røyner, tar man vask og tar det rønt utanna. Det skurst, så det ikke bare skurst utanna, men innan og i østen, holdt inn chattene. Så fer man jøkken, og nå fer jeg jøkken gamla testamentet for sørste fer. For sørste fer. Liker det. Fer man jøkken, enska King James her, alla bøyblene her. Så køyrer jeg til som jeg tog ikke så i rettelig sekvent det. Og det det fra 1903 til 1904. Og så legger jeg her tog søgene av dødsene og gjør det her. Nå får jeg gamle testamentet for sørste fer. Jeg begynner i 26. september på hentan rattlesteren her. Nå er kommet til søgene 1970. Tog søgene dagen. Ikke til å si at det utan undantek. Om jeg trøytter eller sjuker eller hva det legger skjøtta. Og i vikskiften 15 søyer som regel, omkring de årste ikke, så det tøtje, men tøtje det i ødelen før. Men, så takk jeg god fyrir til at han tar lyftet som han gav, at jeg skulle, han gav meg alle husene. Hus til folk som bor her. Jeg kommer seta av fingramers, eller fingramers til damer, men jeg kommer at avvirka djeva damen akkurst fra gode gledebåskapen. Gledebåskapen hans år. Gledebåskapen ikke bare et eller annet som vi tar, vi dåter bare. Det innehilde og i Guds åre. Og nå får vi enda høve til å skurga, edla, Guds år til æreprenting, som verður prenta vevnandi i, hvordan skulle du, etter ødelen dømme færre til prentingar i 2021. Så takk jeg herren, og så det her, så takk jeg et mannakodden, du varst da. Og så det her som støynrunden borst,
Stein, runnen, bost. På ilta av tog man skal halda til at god talar til ønjøk mannakon. Altså, du varst. Sjåvan til gjerna til. Sjåvan til høyre god, men ta i tåse vi igjen. Sjåvan til høyre god, men ta i tåse vi igjen. Annars er det slik tog man tåse vi igjen. Nå så er det min bøn, hun fer opp. Så setter vi her i rettelig, så røyser vi, jeg glemte at ikke mannakott, så tar jeg mannakott. Og det er akkurat lika som et endersvær til mine øynfalde bøn, som dreier seg om til at Herren vil give meg sitt år, at gjeva mine falske, at kunngjøre mine falske gledebåskapen mine livet. Og så husker jeg ofte om til, jeg finner sånn grå hår, du var ikke grå hår, hva er det for noe? Jeg har ikke hår haft det i en 20 år, nå får jeg meg hår etter, og annakort har grått. Og jeg er 28. januar, 18. desember, det er akkurat om en måned vil jeg holdt trus. Jeg begynner til å være 36, begynner jeg på et her. Jeg hittar på et her. Begynner jeg tøya til å være 23. Ja. Halvdige, 23, jo. Så er det den mannakotten Herren gjev meg til Salmer 71, Salmer 78, fra 14 til 18. Men jeg vil avframhaldande våna. Jeg vil en prysa til her møyra og møyra. Min mor skal søgna fram tøyna rattvise, og tøyna frelso, allan dagen. Tøy jeg veit ikkje tølen i herra av kvarjon, og han ser frelso, og han ser rattvise. Her hever du en pluralitet, du er tvei ting. Og det er så størst at det er ikke bare tvei, men det er herra av tøy. Tølene herra. Han ser rattvisen, og han ser rattvisen gjerun, altså Guds rattvisen gjerun, og han ser frelso. Han ser frelso som holdt, og tar ferir god til å bjerga honom. Tog er dette en pluraliteter. Jeg vil færa og styrke Herrens Guds, jeg vil nevna tøyna rattvise, enn ta tøyna øynans. Vi kan ikke snakke om okkara rattvise, og så gav vi det ro. Nei, vi pøyker av han som er rattviser, og det er bare Jesus. Det er bare god. Og han klæger okkon vi søgner rattvise, og teker borstur okkara synd. Det hender bare i øyna for, men det hender øysene allan veien tjøknum. Rattvise tar å høyla, som det stender om her i åpenberingene. Det er så rattvise som er okkon given, men så er vi uilaten hana, og vi er rattvise gjørd, vi har finnet Guds ande, og det ber frukt han veien. Så verða nekka som vi hava gjørst, så verða god og i okkon. Det er ikke okkon å takka, det er alt. God til å takka. Hans er æran, fra adelsett. Vers 16. Og god, tu hevur lært meg fra ungdom med møgnum. Og hiertil, har vi kun gjørst tøyne underfulle versk. Og fra sin ungdom så har han kun gjørt, han er tås om god, om Herren, kun gjørt hans herre versk. Jesus sendte der ut at prætika glede bådskapen. Hva er det? Det er glede bådskapen om fullgjørda versk Jesu Christus. Så kunne også okkara liv og alt annet lykkes å gjøre til det. Vittne om det og være et eksempel om hva gledebådskapen gjør. Og det ser folk så utad til. Men det er ikke det som frelser. Det er ikke det som frelser nekran. Hvis det ikke trygg var sjálv og Jesus Krist, deian, grivnan og opprøstan fyrir søgna synd og søgna rattusgjering, så nytta det av dem ønsk.
hva det suttja til vera. Vers 8. Nu øysene, ta gamal og gråhardur. Og god, så ivergjev meg ikkje, inntil jeg have sunt hese at, hver hus i fargen, tøyna styrke og tøyna kraft, fyrir hverjon tøy som koma skal. Nu øysene ta gamal og gråhardur og god, så ivergjev meg ikkje, han ivergjev meg ikkje. Og heldur ikkje til, som det er sett ut alid og han, handla der etter noen støvut, avhaldande, utan svit. Ivergjev meg ikkje inntil, helt inntil endan, hans gjerriska løyve, blir han god ved tjasar, og ivergjev oss ikkje, inntil jeg vil sunt hese at, munner samtøy, tøyna styrke, det er alt Guds. Han lever for Guds ære. Og hva er livet til for? Og tøyna kraft for hverjon tøy som koma skal. Og her er det tøy som hverjon tøy som koma skal. Det inntil nå har han tås om sånne samtøy, sånne at, sånne følge, og så sier han hverjon tøy som koma skal. Det er framtøyer litt. Og kunngjeringen av Guds styrke, Guds frelse, Herrens rettvise, det er gledebådskaperen til Guds år som vi holdt. Det er til hver at, og for hver som koma skal, det er så de som kommer liv i fargen, alle avkomna tøy. Jeg vet ikke hvordan lunge har vi stendt rett rett. Vant ikke lunge til Jesus kommer etter. Men i tusenare rujtjennom, 1000 åra rujtjennom, som ikke vil være igjen, her Jesus Christus skal stå igjen i likamlige og livenfjallet, genge inn i halvdjedommen her. Og jødene skulle alle være frelster etter øynene deg. De skulle gråta iver han, og iver løyvlata hans øyneste sonar. Og de skulle alle trygg hva han tekker med til honom. Da skulle vi være i opprørsna lika med å rujtja og gjør vi Kristi og i 1000 år. Ta lærer oppenberingen pura klart. Pura klart. Halleluja. Ja. Så hetta var det som Herren gav meg i morgen. Stuttligt at du vet, bønner være sånn særlig vidt at det breid lukka som rytmen er breid lukka som at det vanlige, bare sett meg og prata ved god bare. Og så gjør han meg just dette her. Min mor skal søgna fram til en rettvise, og til en frelse, og atlan dagen, til at det var ikke tølen i herra. Jeg vil fære og styrke Herrens gods. Ta fære der lærersvøynene. Ta det var døpter i halga andan, og ta fære der og styrke Herrens gods. Ikke i kjøttet. Ta fære ikke og skjei er akkur teologi nos høtta ro i seminariet. Nos høtta ro i seminariet. Og finner hjertet skratt ur seg. Nos høtta ro i seminariet. Tja Babson og nere i Brettlandet, lagt så støynbort. Eller lærer til prest i København, når så borter var der ikke. Der hadde sitt alit og Herren og øyne han. Det der kjente han. At det sier vi vilja så ljøtt som at det er, at det er just så ljøtt som at det er. Jeg har aldri haft nekra tiltrykk til teologiskolar. Aldri. Hvis jeg god ikke har lært det, så er det slik lærter.
Og at her streamline alt i jøkken øyne av seg. Det blir for sentraliseret, det blir for maktaktet. Så kan du bare dreie tøya sin, så dreier alt. Det en maktsenter. Og hvis det spilles, så spilles alt. Og jeg vil ikke selv vi kjenner Guds ord, og være lært av honom, og her vil vi ikke salving, og her vil vi ikke tørre at nekker med å lære dere. Men salvingen som sannløsningen lærer dere om alle loter, det sier Guds ord mer. Så jeg fer ikke å nekka nåshøydar i seminariet. Les akkurat denne bok etter David Daniels. Han skriver om Eugene Naida. Fødder 1800, nei, fødder 1914 var han. Og han får av UCS, University of Southern California, USC. Og han var en outstanding, framorskerande nærmengur, han var best nærmengur nærkrant, han var flåvid. Og han sier han ble flest som 4 år gammel, han får fram i en kyrkjo, men så satt i løyven, så ser man bare til, han tror slett ikke Guds ord. Han tror ikke skapene fra søkten. Lukkas som katolikkene, så tror han ikke. Han tror bare omkron, og han mer alet av vysind. Vysind var aufeilbærlig, men Guds ord skulle alt tilrattes til vysind. Vysind var det hakstasjonen. Og så blir han en framtrakkande medover i United Bible Societies og styrer allum tøyingar politikken og tøyingar hottarlænen, tøyingar hoksenarhotten. Tja, tøy som kallast Wycliffe Bible Translators, eller hva det øyder og alt det der. Skriva bøker som blir listner, allum seminarium, alt hoksar som han, og han innfører nekka som øyder dynamic equivalency. Det ikke årene, det ikke, nei, det kan det være, nei, det kvært møgnast, hvordan sier vi dette her, og enda, hvis det noen folkebalker som ikke kjenner til seg, så kunne de sette gruser i stedet for. Og det gjør det så. Skål i Guds grus som teker bort sin tøymsins. Satanist. Guds spott. Han væveren så deier, og jeg vant til han støyger i helvete. Hatta har vi ånga respekt for. Hatta kan først lært nåshøyd skøyna seg vi. Sjåan det tar bøker som jeg leser, til leser jeg røtte med en sånne fornuft. Jeg ikke skuidbytter. Ikke talengrom. Og hvordan jeg kan si at jeg vet det, ja, men jeg har varvått min egna knokk. Jeg har ikke lært i han renast fra meg. Først du til typisk teologi, nå sa det seminariet, så vil du neitigen. Du vil ramtur tunna trygg og øyelagtur. Så mykje for tykkara prestar. Tykkara prestar og tykkara bisp. Ånga respekt for lorsten fra alt sett. Ånga respekt. Ånga respekt? Nå, ånga respekt. Og ta bygdir og kirkjufedrarnar. Augustin, Jesus Christus grundlegi sina kirkju vi ápostlanum, vi sa sjálvun, og så ápostlanum. Tar skriva av det. Han brukte 8 menn til å skriva Nya testamentet. Matteus, Markus, Lukas, Johannes.
Petur, Jakob, Judas, Paulus. 8 menn. 12 salva utvaldir til å skriva, men 12 altså 12 apostlar, Øynfell, Judas, Mattias kom som stegen for han, og Paulus var som fødder utanfor tog. Han fødder utanfor det. Ja. Så det her om Paulus navn ikke kommer å stande av øynene av de 12 perlene og himmelen, hotnastøynene her. Det var ikke det. Det var ikke til å være Mattias, men lukket mye til å få det så. Okkara grundvøller grundvøller prophetanna og ápostlanna. Vi hava tåra år her, og det var alt dømt etter tøy. Øysne kirkjufedrarnar var dømt etter tøy, og tar fleste av dem var vrekair av tøy. Det tåra skrifter det til røyna reivagass. Det røyna reivagass. Det grunnleggingen av katolske skøtjekirkene. Det skrifter kirkjufedrarnar og så kallau. Så at her gonger alt bare atter til tann og tann kirkjufeiren han skriva i, og til at her kirkjurægi avgjørte. Humbuk. Alt humbuk. Humbuk. Vi tar skriftene. Jeg har skriftene, jeg har røyne sånne skriftene. Jeg vil løytre av henne i det under Kristi. Det er ikke rå enn noen støyndeion. Så at han at her, at vår katolska kyrkjan byrja, ta det bare sakramenter. Ikke pratikan av evangelium til personlig trygg til sanna frelso. Nei, bare kom her, vi er all kristen, all. Og ingen være sånn kristen. Ingen endeføtter, ingen frelstur. Vi katolske kyrkjene byrja i svarta meiøld. Byrja i år 500, årsak av katolske kyrkjene. Og vardi inntil nær 1500, vardi 1000 år, the dark ages. Kvoi? Det folk var blinda. Og det var alt kyrkjefolk. Det var alt økt kom mera. Og hørte omkring prest messa og tåsa at det røyna reiva gassur enn til annan. Helvetes liggen. Kirkja antichrists stendur av herren tja kirkjufedrarnar. Kirkja Christs stendur av grundvølli prophetanna og ápostlanna. Her ingen annan grundvøller. Vi får atter her til grundvøllurin. Og hvert han som bygger, han skal bygge, gjøre gater etter hvordan han bygger. Så man viser husasmyr. Bygger du ikke av skriftene, så det ikke viser. Bygger du av kirkjufedrar, så du limer i kirkju antichrists. Så jeg kjøpte meg en føreska bøk, tjukka, og i 2004 om Augustin. Hon ikke teirra sia, brent. Augustin. Og Origen, Philo, og alt det her alexandriska lorstenda harskali som det bygger av. Kirkjufedrar ditt. Til rai. Ja, hva var det for menn? Tog der skriften oppa rå, ta var langt blivne filosofar, og det blanda griska filosofi oppoi, og det brøtt skriftene, umuntlig griska filosofi, og var gnostikere, og sakramentalister, og endur føtter. For tro til å være frelster ui kraft av sakramentum. Det ikke nekkende være. Du hever personliga hjärsta trygg av Jesu Kristi blå uthelt av Golgata krosset fyrir tøynar synder bori upp inn i himen
og uthelt av nøyestålen i himnen framfor gode fægir, som borgan for tøyna synd personliga. Gjør så vel. Og et annet men jeg har det her. Det er som folk faktisk nok snakk har vi bare etter hånden givet opp. Det var hvis man har samfunnet vi ankran og tåser og man er rønt og så snakk år at både ting og på mal vi kommande. Og vi kommande er bare være en spottare ta, og i det er en herdav spottare og møtstå med vår. Så varst du nek øyder at vi skulle ikke kaste akkurat perle for svoin. Og hvis svoinene i det er og mennesker kvarjer eldstar, nuverande etla frafarner eldstar, og mannhøyden og misjonshusen. Herda er spottarar. Det nytter ikke bare nek på malvittar. Det vil ikke høyre. Så takkar jeg god for det jeg gjør. Det faktisk tar jeg for sång, ja. Og så underfullt av herre, altså. Jeg minnes hvordan det var i 2006, 8, 9. Arne fikk heimasøyne, og Arne for å gjøre video, eller ljøvfyller første 5 år, og så han ta video. Hvordan det var til at året bo i mer sannløsning bo, jeg måtte komme ut så eller så, men så var det vi en eksplosjon 4 år i etter. Begge i samkomhøpet og mannamidlen. Til 10 tilfeller i aldri å gjøre. 10 for ikke gjøre. Men så at det som så jeg har gjort, så jeg fikk begge diktafonene, som vi bruker enn til husmøtene. Platt å legge ljøvfyller ut, men nå gjør det om til video, for at hitjerne av YouTube skulle sitte til høyre det øyne. Det er at til høyre, bare hver det som fra hver som helst. Jeg tror ikke nevne hver eller hver, det er bare, det kommer om til at man vil leva, og man vil leva når 30 år og huksa, og det er veldig samtale, og altså, jeg vil huksa øyne av ting og jøkken, og her er en faststoppet mening, og anker det kjenner jo av meg, hva skvatt, åpna nå munnen, tåsa. Hvis det er tidlig med av dem som her, så dette verst. Vet du at dette, hva skvatt, når du prøver å snakke med denne personen her, det er 19 år. Det er 19 år. Og for å oppe strøy vi han atter til tøymeslett. Men kommer det opp i meg, og til det fyller mot hjertet, og til en langsut, så at selv om jeg sysset det nye, når jeg var glemt det nå, da jeg så kom i heimater, da jeg har en stilla løt, da kommer det knapt i meg. Det er akkurat som en pera tentrer. Ta så noe om at her. Da er det just det som jeg var kunde jag tåsa vi en person om eller att vara vi. Och ta tåsa ju bara allt ut. Och så kan jag nästa morgon lycka hitcha. Hvordan jag har hukt detta sån här. Tror folk så gärna. Sørste 22 timmar. Tror folk. Tror. Så också man, ja. De sitter här nere några tantor. Och de kunne öppna sin mun. Og hvordan jeg høyre? 12, 20 hvis det er heldig. Og det er så deitaslitt, og folk til en lærende freter etter gleden, ingen kraft og gjeldt og holdt ett. Og her sats to, og to blåst utfristor og utblekka av, ikke bare to, men også en person, 18 personer, og skrat, hvis du ikke passer akkurat inn i torrere, så det bare utvitt her. Vel, til sjåd at du kan sjål i foten, du tenker om at du ikke ut, da har du gjort sjålmor,
Men Guds år ikke bundet. Selv om tid hilde til å binda med. Her sitter jeg 20 år søttene. Ikke deier, ikke blindur. Mitt hjärta er livande, testlær. Og jeg har samband bort opp etter. Jeg har bare en middelgang om mann, mellom meg og god feir til Jesus Christus. Godkommende kjøttet. Så til det. De kunne ha sendt meg til Siberia. Jeg kunne ha sittet i fangsel i 12 årene, men det var bare til at jeg så til friere menn enn jeg i fangsel. Halleluja. Halleluja. Så at, ja. Paulus tar seg om bondsøyne, lunchersøyne, men Guds år er ikke bundet. Og ta Paulus var bunden, ta kom Guds år, ta Paulus var ligamlig bunden. Jeg har som er blindar drumpar sier at Paulus miste Guds kall, han åtte affære her og at han ikke fører ham, til enda han i fangslet, til miste han 2,5 år som tjenest, og trygg vi slett ikke på han. Ja, han sa 2,5 år her og her i fangslet. Skriver han ikke ta? Ja, han skriver i 5-6 brøv, lagt til henne. Helt du tever han ikke feil. Han skriver, god let han være bunden for å skrive brøv som skulle under testamentet. Og det har han ikke haft høy til hvis han gikk annars og prætika i. Ja, men så kunne han ikke gjenge og prætika her. Nei, men det var for at Guds år skulle komme til okken. Paulus hei jo henne avmarskede tøy. Han ble gammal og grahardur. Flere grahar. Bokar og bardur, til jeg tog bedre ikke bliven. Men munnar hættare, mann i aller helst hava, det råkner vi. Nekvar hættare. Ja. Jeg kommer til å standa til svarsfyr til nøyna det, til døgneste vågt. Mot allit og Herran god, Israels god, Jehova, og sonur hans, Jesus Christus vi ser ha. Hva skriver at i Christus vi ser ha, for å vise at det ikke den samme som kyrkjan hever. Hette en sanne, og i røyne, rødt og bøyblene. Her skal det være frelstur, annars bare forget it. Altså, være frelstur for jeg behøver at øytast av en kristen, annars er du en krukasvart høytningur. Men kristna er ikke et land ved at gifta kyrkjena ved stjødnene. Det var det som var gjørst under Konstantin. Og inntil ta så hadde det vært dripen og forfyllt til sånne Jesus Kristi vittner. Men nå fikk det fri. Og han bjøde dem til et størst kyrkjeråd, her som han skulle sette av seg menn, han er valgt av det vårt. Han skulle være høtt i kyrkjene, i stedet for Kristus. Hva er det for noe? Ta hev du langt sett der en antikrist. Så først i antikrist var Konstantin. Han sørste køysare, og først i antikrist. Og han kallet seg, romerska rujtje har haft en pontifex maximus. Pontifur til en overste. Maximus er den hakste overste, altså den aller hakste. Maximus, maximum, du vet, til det maksimale. Og så enda i romerska rujtje, når 500, 445, når det er 500 her løy. Men ja. Og Konstantin, han gjør seg så til hødde i kyrkjen. Han kallar seg som hødde i kyrkjene for Pontifex Maximus. Så hvert er paven? Caesar.
Det er Caesar som har sett seg i Guds kyrkju og Jesu Kristi sted. Kunne vi være undergiven tog? Du kanst hvis du vilt. Så er du blinder og blåster. Det måste du være hvis du vilt. Men det vil jeg aldri. Som vi sier, først skal det støyjast, eller kaukast, eller choppast, avhøttast, whatever. Eller druknast. Det gjør det vi baptisterna under reformasjonen. Sjalt reformatørene drukna av. Folk som ikke ville undergive seg nøyfungasprinklan. Nøyfungadauper er ikke dauper. Det er aldri vært. Du finner ikke det i Ødlund Nødja Testamentet at bøten var døpt. Ikke et øyneste svart på kvittdømme nekrastan. Men du finner svart på kvitt at menn og koner, begge menn og koner var døpt. Men at hendan frelsan er atla tikkun og bøtten tikkare, ja. Til atla undergiven okkun og okra bøtten, vi skulle lære deg opp og løye deg inn i det. Hvis det så ble frelst og personlig tryggvande, så gjør det hele mening. Det er ikke kristen, det er av kristen og falske, og gengur kyrkje tverfram året, og det er badnat at det kom mer i og spela komedio. Det er kristen hvis det er frelst. Annars er det kavhøyen for i helvete. Her er ikke middelen ting å være kristen og ikke. En kulturell kristen er en høytninger. Den eneste som er kristen til den som er frelstor. Frelstor. Er du frelstor? Amen. Stort lukk så god djev med i innsløyen, ja, det kommer bare. Det er ta det lovvoi. Det er her innifra. Det er her innifra. Det er andans streimar. Det er ikke bare jeg vet, og det er ikke bare vitan. Er du fullt hødd og fyller andre hødd, så er du bare fullt hødd. Det må være fra andanen til hjertet, og taler du fra hjertet til hjertet, så styrkes hjertet og nærstes hjertet. Til menneskene er ande. Han bor her. Det er han som skal nærstast, konfronterast, luvgast, eller avdugast, whatever. Og til her og er røyne alt at være følsamer og vætjen fire. Hva anden vil. Og a føle, som jeg sier, akkurat som at en pera tendrar. Jeg kommer støt her, jeg følte det i noe som bupp. Det er akkurat som du sitter og møter, du blir kattlaver. Og jeg, god kattla meg, jeg skal vittna nå. Og jeg har det til her, til hetta. Du hjertet for å slå, det er nå, alt du har vittnet, alt du ikke. Jo, jeg er ferdig opp. Så gjør du det. Så snart kom innsløyene til morgen. Og får jeg ikke fra andanen, så skal jeg heller halda munn, 10 altså. Og får jeg akkurat, så er tog jeg tala. Og så løy vi, alt annet lykka. Er det fra andanen, så er det fra hånden. Og så er det bare et rør, en kanal som han får fløtt i jøkkenen. Det er altså livande vøtten, altså. Ur bygd hans her skulle streima livande vøtten. Livande vøtten. Ja, ur bygd hans her skulle streima. Eier av livande vattnet. Hetta talar han om andan som tar skulle få oss som tro av han. Det en var anden ikke fallen av tar vi til at Jesus var ikke en våren durmetter. Ur bygd tar det. Og
og de skulle få kraft etter at halvtje anden er kommet på atikken. Og de skulle være mer vittner. Og hvordan var det hun vittner? Var det bare så halvspesielle, altså? Anklalier? Babsalier? Men korrupter innan? Nei, det var det ikke. Tog betur. Det var røyner, skuirer og skærer innan. Og kanskje heldur harbaldru til rottan. Det ville negvaldu vera, så kunne de sia kvætid vilja er Adam. Og det er suttje på at som det eneste ratta, så er du, jeg vil varvøyda mot slåande hjärta og mot bivande hjärta. Mot hjärta bivar fyrir gode og hans åre. Ikke fyrir mannen. Nei, ikke fyrir mannen. Amen. Det er hundalige som jeg lærer i disse bøkene til David Daniels om Lavi Eugene Naida. Han var i øren ikke en sannur bibli og tryggvande mever. Var han frelstur til evist i ui. Evist i øyla negvun som sier seg til vera til. Som ikke tryggva bibelen er ordelig. Men hvordan kunne det tryggva bibelen er ordelig? Det er ikke hevana. Det her var et alexandrist lorst, gnostist, pervertera, lorst. Ja, vet hva du hørst. Og man egentlig hever alid av ikke apostlarnar som skriver av og tar lærer og akkurat som hun stendig rett, men kirkjufedrarnar som tolker av det og hadde sånne meiningar, og så sitter man bitch man at jeg tar meiningar om skriftene, at man langt kommet bort fra skriftene, dragnaver. Og så ferdig det varst. Og så det at når vi setter kommet, her var noen vi setter jeg skal avgjøre hatta, under pavan, Pontifex Maximus, Caesar, som slett ikke under god tid røver. Han under Lucifer. Anden i her er antichrists. Kirkjan som bygdir og kirkjufedrarnar, ikke av skriftene, er kirkja antichrists. Og hun har funnest siden 311. Ja. Nå var det så oppfinner man et nytt tøyingar hottarlega, nødjar tankar for hvordan man tøyer. Og det ble så elastisk og så fleksibelt at du kan, det gjør plass for at menn som indoktrinerer på rette måte kunne spennende det kvann vi tar vilja. Og så blir det spent kvann vi økumeniskt, sakramentalistiskt, pavaligt, kyrkjuligt, prestaligt. Det blir lite av tøy, for at halda tøy, for at vare vart til. Og så har man styrst og bygd og endurløyga kirkju antichrists, ikke kirkju Christs. Kirkja Christs, hun stender enn av Guds sanna åre. Det har vi ofta vist, jeg viser King James, Luther og gamle dansk og hvordan punktlig tikk, et merkelig år, så hikker man og hinner, det merkelige år i her som man ikke finner i Alexanderskon hikker, men det året er så rett og bønt tøyt her. Det viser at man har en avviring for årene. Man visste at året sammenstod av årene tja gode. Årene tja gode er skuirår. Årtusen 34 eller 5. Årene tja herran er skuirår. Og salmer 12-6 i østen. Årene tja herran er skuirår. De skulle tøyast,
Og så tar jeg standa her, så det til, just til, dum. Så det til at lukka som at du 4 hvert år kanst velja 2 eller 3 som hava just samma tøytning. Det fyrir ikke av spåren til men det sitter betre. Pjørsja brukar samme år hverja fyr. Hvis du hever flere år som merker det samme. Han malte, eller han sier, kraftleie. Ja. Men det her tar det ferdig av spåren, og tar vil ha det bare elastisk, dynamic equivalency, så det dynamiskt til tanka for tanka. Så var det vidgjørst av tog som huksar, og til hans tankar kom ut. Det akkurat som vi kirkjufedrarnar, det var tørre tankar om kjeldene. Men det var ikke kjeldene. Så det ferdig i Guds år, som kjeldan, og tar gjerne henne til tørre tankar. Da man gjeldt Guds år. Da det føye som ingenieringer ui. Og ferdig borte fra tog jeg kjøper bøylige mat. First price ditt og alt det her. Det er så ikke til, man nærest ikke at man får en stein her en bok. Kvoi, til maten ikke sunder. Han fyllt av et mønne lorste, som megen ikke fordøyer. Det koster, det var skatt, økologiske epler kostar sin mer, kjøp heldur til, og et heldur bare sin minne. Et minne og et sunt. Så sånn får man det nok bedre. Og da kostar det samme, og man taper seg sin tur. Men Guds år, det åren til herren. Og ta i tegjer tøyd, så kan det innanfyr til justerast, men øyelig stramt. Ikke så det fyrir ut bare, og flyder ut bare, du vet det. Nei, det innanfyr til avvis år som kunne bare så, men de årene skulle være her, men så at det sitter bedre av føreskon, ikke enskon. Så som ensk tale men her du ikke blekkar, her du ikke fjernar år, vesentlig år. Det er det. Amen. La meg lese det. Ephesus FKJ fra Nujjan. Nå, tessvekna det til øymøyra fremmander og utlendingar, men samborgarar vitamin høylavo, og av hushalde Guds, og vera bygdir uppá grundvøll ápostlarna og prophetanna, Jesus Christus sjálvur verandi høvuðs hornsteinurin, bygdir av grundvøll ápostlanna og prophetanna, det tar skrifter, det grundvøllurin. Det det som det sier, som grundvøllurin. Ikke flertalsmeiningarna det som det sier. Det som det sier, just det som det sier, det hornsteinurin. Det det. Ikke hornsteinurin, men grundvøllurin, mener jeg. Grundvøllurin. Ja. Halleluja. Ja. Sødna Korint. Troi. Fyrra Korint 3:11. Fra Nudjo. Til vi arbeidarar saman vi gode. Tid Guds ekorlente, tid Guds bygningur. Samsverande vi ta nøye Guds som given,
som en vøysur byggjemostare, har jeg lagt grundvøllin. Paulus har lagt grundvøllin, vi kvarjon, vi sånne skriften, og sånne læren og i skriftene. Det som skrift, det lærer, det doktriner som skriften lærer. Har vi lagt grundvøllin, og en annar bygger uppá, bygger herra omkylda. Men let kvønn mann djeva gætur etter kvossu han bygger herupá. Let kvønn mann djeva gætur etter kvossu han bygger herupá. Til at annan grundvøll kan ongi mevur leggja enn lagdur som Jesus Christus. Hansara verk, prætikanen av honom, trygg av hansara verk, trygg av han personliga, personen Jesus Christus. Ja, du løyer folk til hansara, ikke omvegis hansara verk til hansara, nei til hansara. Du løyer ikke folk til hansara verk, du løyer ikke folk til ting som vi sier på hansara verk, du løyer folk til hansara. Paulus møtte Jesus Kristi av vei til Damaskus. Jeg har møtt Jesus Kristi. Han som frelstur hever møtt Jesus Kristi. Ja. Du har møtt honom. Du har haft et møte vid han. Hever du ikke det, så måst du få det. Be han møte deg. Og Jesu navnet. Amen. Kolossebrevet 2. Fra vers 6. Ons og tid heva tui tidju imøte Kristi Jesus i Herranon, såløys gengi tid ui honom. Ons og tid heva tidju imøte honom. Honom. Vi tar gledebåskapen om han, men det en appell til å takke imøte honom. Det båskaperen. Trygg var hans har verk fyrt her. Takk imøte honom, som tog den personlige frelsere. Heser høyt altså tidlig imøte Jesus, da var vi øren frelster. Såleis gengi tid ui honom, raudfester og oppbygder ui honom, og støvefester i trunne, ans og tid hava veri lærder, og fløandi iver ui henne vi takkar vojtan. Så sier han, være tikkun, at ikkje nekkar mevur herrtætje tikkun, jøgnun heimspetje, og fa fongta vidlu, etter sige manna, etter manna sige, det som menn færa læra og føra vujar i arv, men til manna sier og manna år manna lærer. Etter badna lærda om heimsins, og ikkje etter Kristi. Det skal være etter Kristi og etter ápostlanna læru. Ikkje etter badna lærda om heimsins, og til jøkken heimspekje. Det var det som man tog seg om. Heimspekje, kirkjufedrarnar, du var vel året av høyla. Men blanda heimspekje og det her var två titlar. Det kant til ål, og så det også psykologer, eller filosofer. Det typisk det. Det ikke nok at du bare har lært teologi. Hvor skal man lære det i høver? Det ikke nok at bare du har Bibelna. Lærer hun til ikke tunna teologi? Hvis du har Bibelna, så du Guds lærerne. Så du Guds lærer. Men tar må også stola seg at øren tinken, psykologi og filosofi. Og hatt det blir en blandingur, at det grauer sett i heimen.
og tåsar God, men egentlig slett ikke grøversett i hånden. Slett ikke grøversett i Guds år. Eller i Kristi. Nekkar prestor personliga frelstor, så han blivit av en evangelisk møte. Og han får lese til prest, tog at han føler til, ja, men alt dette flesta folk som her av stedet, og til ganger østen i kyrkje, og misjonsarbeid i okken har annan felten i kyrkjene, og til det som arbeid innanfyr, tog har det bruk for en hyra, og så fer han og lærer til det. Og han helt, og til velfyr hvis han kommer atter, noen til ordan, at han vil lise. De fleste får hjertet skrikt ut ur seg, og vil omgantar som atter. Men hatt det som Jesus og ápostlarnar uppfordrar til at man skulle gjøre, at ungen skulle innsettes til tjenest, utan han gikk ikke 5-6 år skola, av griskum filosofiskola, som lærte jeg sindra Bibelen i Øysene? Nei. Hva var det lærte? Det var lærte å lese, fra bandsbøyene var det lærte å lese skriftene. Det var nok. Det skulle bare dova skriftene. Og hava andans ljøs og oppenbering i skriftene. Hadde det her så var alt finnast ordan. Lät dem komme atter til det, og i Jesu navn. Amen.